Den nye Opel Vivaro har nå ankommet G-løkken på Kongsvinger. Vi vil vise frem vår nye varebil, den siste på stammen, Vivaro. Den ble lansert i går, 5. november, og har fått et litt nytt utseende. Den har vokst litt i størrelse, fått ny motor, bedre lastemuligheter og litt mer utstyr. Med en helt ny Common Rail dieselmotor på bare 1,6 liter gir den en effekt på 88 kW, som er 120 hestekrefter med et dreiemoment på 320 Nm. Interiør og dashboard har fått mange nye spennende funksjoner. Av nytt utstyr som er å merke seg på, så har vi fått en liten kontorfunksjon. Håndverkeren trenger kanskje å notere litt iblant og føre litt kontor, ha med seg litt kontor. Da er det enkelt å ha en liten skriveputt her, og et rom mer til fakturer og ordre blanketter. Infotainsystemet består jo av touchdisplay, Bluetooth, navigasjon, multifunksjonsratt, DAB+, og ikke nok med det, men lasterommet har også en overraskelse. Av standardisert ekstrautstyr så har vi skyvedør på høyre side med vindu, så du kan se ut da du kjører ut til krysset på høyre siden. Gulv, innvendig gulv har vi lagt i bilen, innvendig vegger for transport, så du slipper å få bulker utover da du kjører tunge ting i bilen som kan velve og slø bulk. Skyvedør på venstre side er tilleggsutstyr og koster 3500 kroner. Av nytt utstyr som er tilkommet, så er det gjennomlastingsluke innerst i varerom for å få med lengre gjenstander. Og på den lange utgaven kan du få med gjenstander helt opp til 4,15 m. Gjennomlastingsluken i varerommet er laget med en magnet som står oppe, og det kan legges inn lange gjenstander, og som sagt inntil 4,15 m. Med gjennomlastingsluke i den korte utgaven kan man transportere lister, rør, last opp til 3750 mm. Og i den lange versjonen kan man transportere opp til 4150 mm. Den innvendige plassen er konfigurert til å transportere europaller og har en enkel lastekapasitet på opp til 3 stykker. Last inn med en trykk, så kan bakdørene åpnes i 180 grader, så du kommer inntil rampen og kommer inntil. Ja, dette var litt om den nye Vivaroen, men hva med pris og service? Serviceintervallene er også øket. 2 år, 40 000 km. Jevnet fra 2015-modell. Prisen på nye bilen starter på 246 600 uten merverdiavgift. Da er det med mesterpakke. Det vil si skyvedør, gjennomlastingsluke, hengerfeste, navigasjon, Bluetooth, etc. Ja, dette var litt om den splitter nye Opel Vivaroen hos Opel-forhandleren G. Løkken på Kongsvinger. Har du lyst til å se mer av den? Ja, så ta turen til G. Løkken på Kongsvinger.